Basket. Hjertelig velkommen til en ny episode av Baldur's Gate 3. Vi endte opp sist i... Et sted. Blighted Village. Ja, stemmer det. Stemmer det, jeg snakket med Roasted Meat, ja. Sånn er man... Faen, nå har jeg på sånne outlines igjen. Jeg vet ikke hvordan jeg skrur da. Det var en knapp. Jeg sjekket... Faen da. Ja, daggeren, ja. Åh, faen. Ja, jeg holdt på med den, ja. Spent da. Har du customiset dicen din? Nei, ikke enda, men jeg kan gjøre det. Sånn. Ja, jeg ser den ikke. Ja. Nei! Faen. Han prøver. Prøver for det. Slår deg selv i trynet da. Ja. Nei! Nei! Even! Nå får ikke jeg den engang. Det er bæsj, jeg har så høy strength. Faen! Reload save? Nei! Nei, ok. By the way, Michelle han prøvde å se på playthrough, men han bare, Daniel, du driver og backseat gamer Even så jævlig. Han sa det til meg. Ja. Jeg var enig, egentlig. Ja. Ja, det var bare... Det var ikke med vilje. Nei. Skjønner det. Men jeg gjør jo ikke det nå lenger. Det var bare i starten, for jeg var så redd for at du ikke skulle like det. Men sånn... Jeg husker at jeg var jo akkurat samme avis når vi spilte Old Republic. Ja. Så jeg var jo på akkurat samme måte der. For jeg var redd for at dere ikke skulle like det. Ja, jeg var skikkelig redd for at du ikke skulle like det, så jeg bare måtte virkelig selge deg inn. Ja. Jeg ligger en dagger. Det ble bare litt mye. Ja, alt for mye info på en gang. Ja. Og det skjønner jeg godt. Skal vi se. Så, men du er bedre på det nå, så nå går det fint. Ja, men nå kan du jo spille. Ja da. Men... Hva var det vi egentlig... Her ligger noen og sover. Ja, Scrawny Bugbear. Han er full. Skal vi sneak-attacke han, eller? Faded Blueprints. Hva mener du med det? Weapon Blueprints. A master blacksmith's work. I got blueprints. And a pipe! Wooden trunk. Wooden trunk. Ingenting! Yay! Wooden barrel! Wooden crate! Wooden barrel! Malachite! Du bare går. Kan du skulle snike oss bort til han her? Da var det wooden barrel. Skal jeg drepe han, eller? Skal jeg drepe han, eller? Jeg holder meg her oppe. Jeg drepte han, ikke jeg. Great! Morningstar? Forresten, jeg fant ut noe nytt som er veldig... Det er faktisk nyttig, da. Hva da? Hvis du trykker på... Altså, hvis du går på I... Nei, ja, på I. Og så trykker du på der du har noe equipa, da. Hvis du trykker på, for eksempel, der du har upper body-greiene, så kommer det alle tingene du kan equipe. Og det er fra alles inventory. Men ja. Så ser du hvem som er equipa, da. Det må du ikke trykke på, da. For det er, du er ikke dum. Men jeg kan jo ikke... Ja, du kan equipe det, men du står jo fortsatt ikke... For jeg får jo opp leather armor, men det står jo også at det er jo ikke jeg proficient i. Så jeg kan equipe det, men samtidig ikke. Ja, men du skjønner hva jeg mener da. Da ser du alles inventory på ett sted, så slipper du å sende ting. Hvis jeg går på ringene for eksempel, så ser jeg alle ringene vi har på oss i det hele tatt. Carnelian ring, what the f...
With the fur? What in the fur? Considered a token of good fortune, these ring stones are perfectly smooth. Stone! Oh, nei. Hvorfor går jeg bare? Hvorfor løper jeg ikke lenger? You know what I do? I'll see it on you. See it on you. I'll see it on you. Men hvorfor... Da har vi et eller annet du har togglet, da. Nei, carrying too much weight. Ok. Du, by the way, du kan... nå skal jeg komme masse info igjen, ikke sant? Jeg skal ikke det, men... Du kan høyreklikke på hva som helst i inventory ditt. Så kan du trykke send to camp. Og da kommer det siste... Ja, du vet det, ok. Ja, jeg har funnet ut av allerede, faktisk. Du kan jo gå til campen når du vil, liksom. Jeg sender den til camp. Goblin Turekker. Så sender jeg den til camp. Og så sender jeg den til camp. It's a spoon. I found a spoon. A spoon. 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 Character shit. Send til camp. Send til camp. Ja, jeg har høyest karisma, ja. Jeg har jo faktisk 11 i karisma, da. Jeg håper å gå på den webben her. Det er ikke You told me to go on the web. Did you mean the internet? Der, ja. Nå... Det bare flytter litt flere ting inn i campen. Hey! Cooking pot! Cooking pot? Cooking pot! Are they cooking pot? Ooh, cellulite necklace. Looks like a regarding strange riders in these parts. Does fuck all. My fellow citizens. Open up. I print and post multiple copies of this notice in the region at no small expense to myself. Because I feel a growing concern and alarm at the presence of strange riders in these parts of late. Many of you will have seen them tramping through our forests and towns under the guise of patrol. They claim they are guardians sent from El Turel to protect the borders of the great and holy nation of El Turgard. Don't be fooled by shining armor or handsome mounts. I never bent a knee to any El Turgard, and I never asked any metal jester to come peering over my garden fence. As you all know, det blir bare mer og mer intens og sånn. Nei, det gidder jeg ikke, altså. For det som er. Nei, Shadowheart croucher helt fortsatt. Åja, for det har hørt dum, da. Shabby door! Sånn. Åja! Now I remember. Vi kom oss ikke forbi de kara der, vi. Kara? De kara. Så... Hva du mener? Det er jo ikke noe den veien uansett. Er det ikke? Åh, fuck! Nei, det er ikke... Det er ikke noe den veien, da kommer du bare bak midlen, liksom. Ja, og da er det ikke noe der. Nei, det er bare så vi redder han på midlen. Åja, nei. Nei. Og det, da må vi faen meg drepe de folka, så... Ja, nei, det... Men jeg skal prøve å snakke med han, en goblin tracker. Tracker? Goblin tracker, det går ikke. Greit. Skal vi drepe den da, eller? Da angriper alle i byen oss, da. Vi har jo ikke noe bad blood. Så vi kan ikke angripe en sånn silently... Åh, du dreper han, da. Jeg kan drepe han med et slag, jeg, da. Skal vi gjøre det? Se vi, da. Kan du ikke drepe han? Ups. Drepte han, der? Jeg drepte han, der! Ja. Det var Goblin Bo. Ikke sant? Da... Åja. Shit! Det kommer noe! Det kommer noe! Hæ? Det kommer noe! Å nei! Hæ? De så det! Å no! Å no! Shit! Faen! Ah, faen!
Oh, shit! Vi skal gå til turn-based mode med en gang, faen! Ja. Jeg tror jeg kan drepe han, eller? Jeg gjør det, ja. Ja. Jeg drepte han. Men hvem... andre... Åh, de står der, ja. Skal vi bare drepe dem, da? Hvor er det, da? Bare trykk på dem, så ser du hvor de er. De står oppe på taket. Ah, ja, jeg er ikke smørt. De står oppe på taket. Jeg bare går ut her, så kan jeg jo hoppe opp på taket, da. Nei, det kan jeg ikke, vet du. Det kan jeg ikke, for jeg har jo beveget meg for mye, da. Jeg har beveget meg for mye! Hvilket tak er de? Der borte. Hvilket tak er de? da burde jeg kanskje ikke ha gått ut, da. Men det får gå. Nå skyter han meg, og han har jo advantage, så det er jo flott det. Nei, han skyter meg ikke, han går ned stegene. Ja. Stegene. Åh, jeg glemmer hele tiden at vi har dash! Ah! Woo! Ikke skyt! Ah! What the fuck? What the fuck? What the shit? Hæ? Jeg tror jeg gjør... Hoppe! Jeg tror jeg gjør sånn, jeg. Gjør jeg? Invoke duplicity. Kan jeg nå liksom... Target this too far, ja. Og så blir jeg rett og slett der, ja. Så går hun litt vekk. Hvor er han der kødden som klatrer ned, da? Der, ja. Okay. Så gjør jeg sånn. Så gjør jeg sånn. You hitting bit lightning bolt? Jeg brukte lightning arrow. Jeg må alltid equippe sverdet mitt før runden min er over, eller så har jeg ikke sverdet fremme når noen går forbi meg. Altså. Det er også noe jeg har lest, eller sett en video. Kan jeg throwe noe nå? Skal vi se. Men det lukter brenner! Jeg brenner! Lukter brenner? Det lukter brenner! Jeg brenner! Lukter brenner! Brenner! Brenner? Brenner slå! Ah! Han bomma. Det gikk bra. Jeg var ikke redd, altså, jeg lover. Det hørtes ikke sånn. Ah! Det går bra, altså. Sånn. Okay. Kan jeg nå... Og jeg har jo ikke noe spellslott, så jeg er en balle. Hvorfor blir jeg sint på deg? Nei, det vet jeg ikke. Hvorfor får jeg ikke se på taket? Jeg vil også se på taket! Target is out of sight. I'm out of sight. I'm out of mind. Jeg prøver også å... Hvorfor... Why, though? Why? Det bare buffer meg, ja. I can't reach destination! Vet du hva jeg gjør? Jeg gjør sånn. Why can't I reach the destination? Og så gjør jeg sånn, så skal jeg prøve å ha et lite sneak attack. Oh, goddammit. Bare ta oss og skyte han der kødden oppe på taket, ja. Target is too far, for jeg får ikke angrepet noen, jo! Don't worry, I will have sneak attack. Oh my fucking god, ta oss og bare gjør noe da, din jævla dust. Oh, invalid, what? Oh, han er død. For dum, altså. Oh my god, target is too far, target is obstructed. Target is target, target isn't target. Target is what? Target isn't target? Jeg tror det må være en liten long rest etter dette her. Ja. Guide. Hvorfor får jeg ikke gitt resistance til meg derfra? For faen! Kan ikke du bare gå ned her, liksom? Åh, jævla... Kan ikke Shadow Heart bare hoppe ned der? Nei, for at jeg har allerede hoppet den runden der. Hva bruker jeg resistance på meg selv?
Ok. Du skulle hatt en sånn der hånd der oppe og dyttet den ned. Ja, yeah, men jeg... Don't worry, I have sneak attack planned. Nei, faen, kødder du med meg, eller? Jeg kan jo bare hoppe opp dit, jeg da. Faen, dum, ass. Å oh, ja, men jeg hadde prøvd å ta en sneak attack på den, ja. Å. Hva? Jeg velta en øl. Fuck. Pause. Helvete! Bra jobba. Ja, det er lenge siden jeg har gjort, ass. Faen! Jævla Alkit! Jeg skulle bare ha meg en kveldsøl. Åh, helvete. Faen, satans drit. Det er så nærre i stolen. Åh! Deg. Så får jeg jo ikke brukt mitt sneak attack, da. I don't fucking give a damn. Jeg hadde drept den uansett på et slag. Hæ? Bitch! Jeg mest! Hva kjærer du mest? I fire my rifle, and I mest. Greit, da. And I reloaded, and I fired again, and I mest. Greit, hvis jeg ikke får gjøre sneak attacket mitt, da bare teleporterer jeg meg opp dit uansett. Gjør du det? Stopp! Jeg er bare på en roof nå. Er det for langt ned å hoppe? Ok. Hoppe! Sånn. Og så... Nei, jeg kan ikke hoppe, jeg. Jeg kan ikke bevege meg noe mer, heller. Greit. Ignis. Adra, jeg sølte litt der også. Kommer du til å bli klissete der også? Faen, ass. Jeg synes jeg er flink, Daniel. Ja, men... Jeg skal ikke... Åh, får ikke lov til å ha noe gøy med noen ting! Jeg skal bare... Alt skjer en kødd, faen. Kan jeg hoppe opp her, eller? Too high! Fucking excuse. Because... Hey, because I got high. Da, hvis jeg bruker denne, da. Sånn. Kan jeg gå hit? Kan jeg nå... Da kan jeg hoppe opp hit. Oi! Oi, Evan, wow! Du er skummel! Så jeg så noe, da. Faen, eller? Du tar han kudden der, da. Get him. Get him! Bleh! Alright! Ritual stuff. Ah, Thomas ringer. Supply pack? Thomas ringer meg opp. Ja. Oh. Da. Ja, en liten long rest. Long rest. Long rest. En rest for long rest. En rest for long rest. Ingen som vil snakke med meg. Apparently not. Nei. Ingen som vil prate med meg. Skjer nok ikke noe nå, heller. Jeg fant ut den der, det er den knappen ved siden av en, vet du, øverst på tastaturet, den tilde-knappen. Der kan du highlighte og ikke highlighte fiender og deg selv. Hæ, hva for noe? Den knappen ved siden, den til venstre for en, på den øverste tallraden på tastaturet ditt. 3 eller 4? Hæ? Nei, den ved siden av 1! 3 er jo faen ikke ved siden av 1 da, din jævla smarting! Til venstre for 1! Ja, den ja! Til de knappen? Den over tab! Jeg sier den til venstre for 1, og du sier 3? Jeg hørte... Nei, da holder du kjeft! Det der var dum, Even! Nei, nå skal du høre min begrunnelse! Ok. Det jeg hørte du sa var... Ved siden av E!
spørsmål. Altså, én! Én på tallrekka. Ja, nå det, skjønner du det nå, da. Så du tre? Ja, men tre er jo ikke ved siden av! Nei, det er over! Ja, fuck, det er fortsatt dumt, Even. Du er dum! Jeg sa ikke du var dum, jeg sa det er dumt. Å, ja. Jeg sa at du er dum, så det... Å, herregud, skal vi spille, eller skal vi bare diskutere? That's fucking leave camp, bro. Nei! Nei? Nei, vi snakker med gale. For fuck sake, da! Skal vi spille, eller skal vi snakke? Ja, men derfor... Snakke i spill er ikke det samme som å snakke på ekte. Ok, greit. Nå har vi vasket stol, og... Har vi vasket stolen og snakket med Thomas? Og vi har diskutert på campen etter rest. Nei. Ok. Waterpump? Ja. Waterpump? Waterpump. Jeg er våt! Jeg er våt! Ok, kom an. Hvor skal vi egentlig? Altså, vi skal ned i well. Well, well, well. Well, well, well. Edderkopp-opper. Edderkropp. Save. Bein! Bein? Bein. Bein. Ja, det var ikke noe i bein her. Bein. Old backpack. Forresten, Even, jeg skal vise deg nå hva jeg har med meg. Se nå. Se nå, se nå, se nå. Se nå, se nå. Ser du? Hva da? Se, vent da. Når vi starter en fight, så klatrer du på toppen av den. Da har du high ground. Bare høyreklikk, og så trykker du climb on. Nei, jeg heter high ground! Da har du alltid high ground, så den skal jeg ha med meg overalt. Å, oh, vent. Jeg vil... Hva mener du, too high? Too high? Excuse! Hva da? Sånn? Åja, jeg kan klatre opp, åja. Nei, jeg kunne ikke gå opp der, ja. Jeg kunne bare klatre opp der, ja. Ja, jeg kan bare... kan bare klatre opp her, ja. Er det edderkopp der? Old backpacko-packo? Yes. Oridu, backpacko! Ups. Ja, du tok den. Jeg skulle ikke bruke den der. Du tok den dit bort, ja. Ja, det var ikke det jeg skulle. Men ok. Skeleton? I'm just gonna jump over! Nei, jeg bare gikk ned. Ah! Det var så høyt, ja. Ok. So here's this giant enemy crab. No. What are you doing? Open a pathway. Oi, er du der, ja? Hva faen? Jeg står bare her. Hvor? Du, der... Vent da. Der, hæ? Hva er det? Ups. Du... Hva faen? Jeg prøver å si! Nei, gud. Det er loot inni de folka der, tror jeg. Torch og leather gloves. Ja, og så er det en potion et eller annet sted, jo. Funker ikke det. Han. Oi, 16 damage. Skull. Wooden barrel. Backpack! Backpack? Hvor? Jeg glemmer å trykke... Alt. Spider silk cocoon! Trykk på absolutt alt. Spider egg! Kill it with fire! Kill it with 4? 5? 6? 7? 8? 9? 10? 11! Kaboom! Rett foran deg. Ok, save that shit. I see a spider. Oh no, it's a giant enemy spider.
It's a face, brother. Vi må gå i turn-based, for da kan vi få upper hand. Yes. Men hvorfor går jeg ned, egentlig? Jeg har jo bedre high ground. Is that blood? Ja, men det er for langt unna der oppe, er det ikke det? Ja, men jeg... Du står her nede, egentlig. Nei, men hvis jeg heller... Ja, nå kan jo ikke jeg... Vent da. Vent da. End turn-based. Vent da, leave. Begge to bare, vent da! Leave turn-based for a little bit. For hvis jeg går bort hit i stedet... Den fighten her kan kanskje være veldig enkel. Ja, sånn. Åh, fytt i helvete! Face Spider Matriarch! Og jeg fant du bossen, du, nå. Ja. Ja. Turn back! Jesus! Ja, du må initiate med et attack. Du må ikke sette meg igjen, da. Ups! Jeg gikk ut av turn-based, jeg trykket feil. Får du gått inn i det igjen? Etter turn-based. Ok, takk, takk, takk. Nei, du faen, nå må bruke Mage Armor! Herregud, jeg sa det mye høyere enn det som var planen, egentlig. Jesus! Sånn! Men den bossen driver jo fortsatt og beveger seg. Men den er fortsatt på sin turn, da, vet du. I don't fucking know how this works. Det kan. Det kan. Alle beveger seg. Hvorfor beveger alt seg? Kanskje fordi vi ikke er innenfor deres område enda? Nei, de så meg! Eller? Nei, faen helvete, så jævlig jeg hater de der bittesmå drittsekkene der, sånn. Hvis du har en sånn area of effect attack. Åh, fuck! Brenn brua under han! Brenn brua under han! Nei, jeg brenner brua! What?! Ha, Eve! Jeg sikter ikke på dem! Hvor er han? Han er over. Jeg brenner brua under han. Brenn den brua! Sånn. Og jeg skadet han dritmye. Uff. Fucking... Okay, jeg nå lik this. Er jeg nå lik, hva faen? Er du ikke? Mistet du gjerne, Håvard, slutt her? Er jeg nå lik? Nå lik this. What the fuck is this? You're poisoned. Dude, se hvor mange spiders der, da! Jeg vet, jeg har jo tatt den kampen der før, da! De små der, du må bare bruke sånn der area attack på de. Sweep attack, eller whatever. Det har ikke lang nok greit. Åh, kan ikke du blesse meg da, din jævla kjæring? Unnskyld. Jeg skulle blessa deg først. Jeg døde. Du, hæ? Nei, jeg gjorde ikke det. Fy bitte faen, hva lurer jeg? Jeg bare rapte, og så sa at jeg døde. Run away! Shield of faith på deg selv. Sånn. Så tar du... Tearing. Hvorfor får jeg ikke mer sjanse for det, da? Thaumaturgy, det gjør vel ingenting det. For det er bare perform... T, skal vi si. Advantage. Performance checks. Jeg tror ikke den er noe... jeg bare prøver. Sånn, T er en veldig bra knapp. Sånn. Nei! Jeg er jo poisoned, faen. Åja, det er de små grønne der bare, ja. Ja, men allikevel da, en av dem, de tåler jo et hit, ikke sant? Hvis ikke du tar mange samtidig, så er de bortkastet angripet. Men hvis de er på en bru, så er det bare å... Er de ikke på en bru? De er på en bru, brenn den brua de... Nei, brenn brua han står på. Ja, hvis jeg nå treffer akkurat den brua der da. Gjør jeg det. Det står 100% om du kan treffe den. Ja. Sånn. Nice, han mistet 47 liv, nå har han bare 31 igjen. Det er veldig nice. Fan, Shadowheart er snart død jo. Med poison, ja. Jeg står bare her, ja. Shit. Åh, satan. Hei, mest!
er jo mest! Ok, ikke poison mer. Kan jeg bare dytte deg ned derfra? Ikke dytt meg. Jeg dyttet den ned. I killed it! Killed den store? Nei, ikke den. Not enough movement, you penis. Not enough. Not enough. Not enough? Not enough? Nuff! Har du en antidote, Evan? Godt spørsmål. Jeg mente jeg egentlig hadde det. Bare gå i inventory og søk anti. Suggested. Og jeg har det, Jonfan. Ja. Neutralizes the effects for all poisons. Håper å si potions. Drar den over til Shadowheart, så får hun bruke den, for jeg gidder ikke å bruke den med min figur. Og så kaster du den imellom oss to. Selv om vi sa at ingenting skulle komme imellom oss. det går ikke an å kaste den, nei. Eller gjør det? Jeg prøver det. Ja, det funket. Yes. I am so smart. Ja, og så tar du og tar Searing fucking smite på. Nei, det er jo ingen fiender her nå. Ok. Nei, alle er oppe. Gått. Nei, du har den store her nede da. Ja, jeg har jo Fire Arrow da. 16% bare. What the fuck, why? Han er prone til og med. He's a fucking prone. Nå er det 40%. Nei! Eneste flammepilen jeg hadde, faen. Åh, jævla bæsj! Nå skal jeg bruke heal, da. Full health. Jeg har ikke enda turnen hennes, nei. Hva da? Hvorfor tok jeg damage nå? Hun er fortsatt poisoned. Nei, ingen er poisoned. Oi. Oi. De der er livsfarlige, altså. Oh. No, stay away from... Oi, han drepte meg nesten. Altså, jeg har... Det er ikke... Er det ikke det area of effect? Har jeg en... Effect area thing? Har ikke den der push and shove-driten, da? Force... Nei, Magic Missile er grei, da, for den velger jo flere targets på. Ja, da. Men... jeg kan bare velge tre targets. Ja, den er bedre enn bare én, da, ikke sant? Så bare gjør det. Ja, men ikke på de små. Jo, jo, absolutt. Ja, men jeg har Lysale. Hun har sånn poison spray som går på alle sammen. Ja, men jeg ville tatt så mange av de små med en gang når du har mulighet. For at de gjør ganske mye damage hver. Sånn da. Og ingen av de døde? Nei. Ja, faen, kødder du, eller? Det var derfor jeg ikke hadde så veldig lyst til det. Nei, det er skutt av to missiles på én. Nei, samme faen. Faen, ja, selvsagt, nå kan ikke jeg gjøre en damn shit mer. Jeg hater hvordan de hopper rundt som tullinger. Ja. Jeg må bruke en potion. Sånn. Der tok jeg noen i hvert fall. Åh, men ikke alle, nei. Så... Faen da! Det er bonus action! Helse ikke strit. Det er lacerate, da. Bleed! Nei, faen da! You're not gonna get the best of me, bitch. Oh, fuck. Åh, han har ikke død enda. Faen, han kommer til å drepe meg nå. Neida. Jeg bare tuller. Skal jeg heale. Sånn. HÄ! No! No! Ja, hvis de ganger seg opp på deg, så er det jævlig farlig, ass.
Åh, jeg hadde flaks. Sånn. Nei! En liten jævel som fortsatt lever? Altid. Åja, ja, ikke sant. Da kan du ikke gjøre noe. hold on. Det bare, jeg hopper i, åja, faen. Nå orker jeg ikke å gjøre noe mer. Åja, da skal du komme tilbake igjen også, ja. Åja, bomma da. Ja. Ja, I know, you're downed. You're ready for death? Nei! You ready for death? Nei, faen da! Jesus! Can't reach destination! Åh, fy faen, for en seig jævel, ass! 11 liv igjen, da! Faen. Jesus! You wanna fucking die now, bitch? Oh my god! Tidligvis ikke! Tidligvis ikke! Au! Au! Miss, miss, miss! Okay. I missed! No, what? You bitch! Jeg nytter ikke. Så jævla ubrukelig bitch, ass. Oh my god. Jeg håper dø, jeg også. Jesus. Jeg skal ikke quitte spillet, hva faen. Nei, kom igjen da. Oh. Det er seier, det jeg har vært der, ass. This ain't fucking 50-50. You fucking lying to me, bitch. 50%? How? How even? How even? Even. Heartstopper? Nei. Concussive smash. Smash. Oi, fuck. Nå! Å, men to liv igjen! Fucking hell. Ja, let's sail! Slutt å moan så jævlig, ja. Too heavy shove, ok? Ok. God damn it. Ah! What? fy faen. Sånn, nå skal du faen meg dø. Sånn. Oi, overkill da. Da gjør du 10 damage, liksom. Fy faen, ass. Not enough resources to heal. Of course. You know what? Fine. I'm a... Ikke suspicious poison? Jeg kjent nå! Nei, jeg kan ikke kaste den. Nei, let's sail. Nå får du faen meg bare dø. Ja, hvorfor kan du ikke kaste? Nei, jeg har tydeligvis ikke nok action movements til å kaste en healing potion. Ja, men hun har fortsatt sjanse for å rolle at hun reiser seg opp selv. Bare gå, ja. Kan du ikke ta help? Nei! Nei. Not enough resources. Ja, men hun må fortsatt rulle dø to ganger for å dø, så det går bra. Jeg lurte litt, da. Bare la hun ligge. Ja, jeg luter bare. Jeg luter alle ved siden av hun. Du kan lute etter kampen, faen. Det var ikke noe å gi noen av dem. Du står midt i toxic sludge, even. Ja, jeg så det. Ah! Fucking... I'm surrounded by spiders. Hun har ikke mange forsøk igjen. Vær så snill å dø nå. Nei! Critical miss! Er det mulig, liksom? Jesus! Kan jeg... Har du en great potion of greater healing? Mm. Jeg kommer til å dø hvis ikke jeg får poisoned apple, even. Jeg håper å ta den. Har du ikke noen potion of greater healing? Potion of healing? Hadde du ikke den potion of greater healing, da? Jo. Har det. Hvor er den? Den er i din inventory nå.
Nei, det er den ikke. Bare glem det. Nå er den i din inventory. Jeg vil si den er portion of healingsene dine. Å, herregud, jeg klarer ikke å se dem, jeg. Der, ja. Å, herregud. Lesiel, kom... Nei, Lesiel, hva faen. Shadowheart, kom hit. Nei, jeg har ikke noe reason... Faen! Faen, vent da. Hun kan kaste den. Åh, Jesus Christ. Det var deilig. Ok, ja, nå kan ingen av oss gjøre noen ting, ja. Ja, men så fint, da. Ja, det er jo fint og flott, det. Det er kjempefint. Jeg bare går inn dit med hun. For da har hun også, hvis den prøver å stikke av, så kan hun også angripe den. Jeg får ikke gjort noen ting. Oh, fuck, what the fuck? Han one-hitta meg! Jesus! Så nå kan jeg hjelpe den LeSail. Sånn. Den LeSail? Den LeSail! Det er den LeSail! Hvor faen er den siste jævlen? Han står der nede, ja. Han er bak oss. Han er her nede. Help! Er det noe ned? Hvorfor sto du ikke ved siden av hun og kastet den, Even? Fordi jeg tenkte ikke så langt. Åh, hei! Ja. Ja, ikke sant. Oh my god. Jeg har ikke noe mer fucking shit heller. Nei, men hvorfor får jeg disadvantage for target is too close? Helvete da. Concussive smash, bitch. Nei, kom igjen da. Deal one bludgeoning damage anyway. En? Gjorde jeg en damage? Og så hadde han to liv? Fy faen. Too heavy to shove. Au. Åh, fy faen. Ja, altså, den er 65 på da. Miss! Har ikke du noe spells som buffer rollsa dine? Nei. Kan jeg gjøre sånn da? Nei. Faen, bruk sleep på de da! Kan du bruke sleep på de, så kan du faen meg angripe de mange runder. Ja, men nå har jeg ikke det. Ah, fuck! Ja, du må aldri snu ryggen til en tinde. Jeg tenkte ikke over det. No. You're on your own. We are fucking doomed, I tell you. You're on your own. Doomed! Men vi spiller ikke Doom. Hei, fy faen. Dø! Der, ja. Ja, ok. Hva forventer du at jeg skal gjøre nå, da? Du har den finne rett bak deg. Jeg vet jo det, da. Har du ikke en portion of healing? Jo. Bruk den, da! Jeg kan ikke. Kan du ikke drikke den? Nei, jeg kan ikke kaste den. Nei, men bare bruk den. Bare få den finen der drept. Men da kan ikke jeg gjøre noe. Nå kommer han til å angripe meg. Nå har jeg brukt actionsa mine. Ja, men det... Du dør ikke... Åh, dust! Han var dum i hodet, han gikk vekk fra meg, akkurat som du gjorde. Ja. Vel, du er ikke død! Åh, jeg er ikke poisoned heller, heldigvis. Hvor blei den av? Her oppe med meg og... med Sail. Uff, for meg. Åh, herregud, jeg må bare bruke den siste portionen, da. Not enough movement, ok. Bare la han komme ned til deg igjen. Åh, jeg er poisoned også. Faen, altså. Bare la han komme ned til deg igjen, altså. Tar du den. Target is out of sight. Out of sight? Out of mind. Ja, nettopp.
Jeg må bruke Sacred Flame. Nei! Det var bare en drøm. Yeah. Det var så mange uhell som skjedde der. Miss. Og en miss. Og vent litt, ikke glem. Miss. Hvor er Misty? Ikke vekk, hun. Vi har nok enemies rundt oss. Even? Ok. Ikke gå. Nei, jeg går hit igjen. Går... Nei, men... Nei? Jeg har lyst til å blesse deg, men samme faen. Åja, oh, ja, men nå er jo jeg her da. Jeg er jo her. Ja, men det varer bare 10 runder, så jeg vet ikke om det... Ja, det er bedre enn ingenting. Ja, vi bare gjør det. Ja, Jesus. Jeg fikk det bedre enn Jesus. Mage Armor. Men da må vi gå i turn-based først. Ja. For ellers så bare blir den borte med en gang. Sånn, og ikke gå ut av turn-based nå, for da blir den borte med en gang, liksom. Og så... Sånn. Sånn. Nå har vi litt større sjanse i hvert fall. Ja. Skal jeg fortsatt gå bort dit, eller skal jeg holde meg her nå? Ja, fikk vi bless, eller? Hva faen? Jeg holder meg her, ja, nå, tror jeg. Nei. Ja, shield of faith, ja, men ikke bless. Hva faen? Er det faen meg seriøst? Jeg brukte jo bless på oss, du så det jo! Ja, jeg gjorde det. Er det fordi jeg gjorde det utenom kamp, liksom, eller er det... Nei, det skal ikke ha noe å si det. Det står lot condition bless. Åh, ja, fy faen. Det står shadow ward stopped concentrating on bless. Er det fordi... Det er sikkert fordi at vi ikke var i fight. Ja. Og nå er det bare Shadowheart som er i fight. Skal vi liksom gå ned der og hjelpe, eller? Daniel? Ja, jeg tror du tenker da. Jeg går ned dit jeg også. Initiativ er der, skal vi se. Åh! Failed, missed, failed, Fy faen, de er på rope, ass. Å, fy faen. Og de tok klonene mine, heldigvis. Å, shit. Å, herregud, så heldig Shadowheart er. Miss. Fy faen. Uff. Fy faen. Fy faen, ass. Jeg offrer Shadowheart med en flammepil her, sånn. Så du det? Yes. Deilig. Nå brenner hun da, men det får gå. Så... Så går jeg dit. Så blir jeg der. Du fikk inspiration! Du fikk inspiration. For jeg crushet en spider. Så... Disadvantage! Åh, fuck me. For jeg er disadvantage der, da. Ja, for jeg drepte 5 enemies in a single turn. Så vil jeg si, jeg har en... Det er bare 35% sjanse, da. 35 er bedre enn 0. Ja, så hadde jeg disadvantage med 42%, da.
Jeg prøver det. Åh, du hamstrunga. Ja. Sånn, og så kan hun like oss gå ned. Not enough movement, men jeg kunne hoppe ned dit. Ja, men da skader du deg, ikke gjør det. Nei, jeg skjønte det da. Sånn, da får jeg stå der da foran meg. Åh, nei, faen, vi glemte å sprenge brua. Ja, fuck. Ja, det gikk fint. Den er det fortsatt. Sprenge brua. Brenne brua. Spreng! Spreng brua! Terrorist og sånn. Oi, fuck. Det tok lang tid. Spreng brua! Spreng brua! Ah! For... 42-48. Så ja. Han driter mye. I'm a human still. I heal myself today. Åh, nei, jeg er hu igjen nå. Searing smite. Ja da! Jeg traff, for faen. Men det er jo ikke noe damage da. Critical hit! I'm gonna go down. Så har jeg lacerate og får den til å blø. Ja! Fy faen, nå går jo alt min vei her. Ok, har jeg... Jeg har den. Skal jeg faen meg ta den? Åh, yes da. Vi treffer den på alle hits nå. I stedet så bommet vi hele tiden. Sånn, og så tar jeg og flytter meg opp hit. Men jeg er ikke... Ja, Searing Smite, altså han brenner og tar fire damage i 10 runder, og han blider i 2 runder. Ja, jeg flytter meg... Han er threatened, og han er i prone. Han er skikkelig overkillet nå, liksom. Flytter meg opp dit, ja. Ah, fuck. Ok. Slapp av da, Jesus Christ. Nei, ah, fy faen! Jeg hadde fullt liv, Even. Shit. Me. Da kunne Shadowheart gjøre noe mer, da. Kunne vel ikke? Hun kunne gå et lite stykke, bare. Åh, nei, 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 nei! Åh, ja. Ok. Han bare, jeg skal spise han, jeg. Oi! I'm coming to get you! Åh, jeg er fullstendig døv, jeg. Han drepte deg. Ja. Han spiste deg. Nei! Det er fullstendig. Nå begynner vi igjen. Nå begynner vi igjen. Ja. Han har bare 4 health igjen, for faen. Han blider, og for faen tør han ikke. Åh, takk. Fuck it. Jeg gjør sånn, og så... Jabogadi! Sånn. Nei! Jesus Christ.
Too heavy to jump. Og han er... Hun er threatened, liksom. Spare queenen. Ja. Ok, jeg må... Do that. Den er med... Say goodbye! Pingle. Jeg står helt oppi da, så jeg kan ikke gå. Åh, en av de små spiderne er fortsatt i livet da. Ja, men den er dazed. Den sover. Den er ute av spillet. Kan du bli ferdig, eller? Sånn. Shadow. Du har en ekstra action da. Nei, Shadow Heart sin tur nå. Åh, ja. Jesus Christ! Åh! Jeg må få den der potion-driten igjen. Hvorfor er det du har gjemt den der jævla greater potion of healing, da? Ja? Om jeg tør spørre? Den er i inventoryen min. Et eller annet sted. Der, ja. Fucking hell. For nå skal jeg ikke kaste den, nå skal jeg bare bruke den. Sånn. Og så skal jeg faen meg angripe han. Nei, men faen da. Og det er mindre. Åh, herregud. Har du ikke action search? Nei, det er ikke noe å si det. Jeg kan angripe han uansett. Jeg skal bare se hva som har høyest sjanse. Jeg må prøve å slå han og satse på det beste. Kryss fingrene. Yes! Yeah! Fucking hell! Finally. Nå er det bare Poisoners. Den jæveren der igjen, da. Poisoner's robe. Robe? Ja, den kan du få. Jeg sender den til... Lucius. Lucius. Den er 10 armor class, da. Jeg vet ikke om det funker på deg, da. Det er nok bedre... Jeg har simple robe. Hvis den ser bedre ut, så tar jeg den uansett. Ja, bare se... Altså, the poisoner's robe, den har poison trails. When the wearer casts a spell that deals poison damage, it deals an additional 1-4 poison damage. Oh, det er ganske greit, ja. Det er bedre enn det jeg har nå, så det... Jeg bare blir der oppe med meg, og så skal vi se... Hun har ikke gjort en damn shit. Jeg kan sende potions av til hun. Drikke en sånn. Nei, du glemte jeg kunne kaste den ved siden av deg da, faen. Det tenker det. Ikke jeg nå. Nei, men der var jeg i sted også. Jeg tenkte ikke over det i det hele tatt. Åh ja, takk for at du kom rett hit da. Vær så god, sånn. Nei! Vent, kan ikke jeg... Oh, yeah. Ja, du kan dyppe. Ja, men det hjelper jo ikke på de, da. Nei, det er sant. Nei, nå fikk ikke jeg gjort med rulle uansett, så... Ja! Heldigvis gjør du critical hit. Nå er spørsmålet, betaler 200 eller scroll of revocation? Betaler, vi går til camp uansett. Vi må reste. Ja, vent da. Fuck that bitch. Men ja, uansett da, nå går vi i sludge og sånn, så vi vil ikke dø her nå. Nei. Så vi går rett til camp nå. Ja. You cannot fast travel right now. You cannot fast travel right now. Bare trykk på den, gå til camp-greia. Hva kan vi sove da? Vi kan end the day i hvert fall. Nei. You cannot fast travel right now. Ah. Why? Da tar vi short rest, bare. Men vi kan jo snakke med Withers for det, da. Ja. Kan du gjøre det selv? Ja. Overfør pengene dine til hun der, Lizelle, bare. Nei, du har ikke penger! Fy faen, altså! Ja, nei, stemmer det. Jeg hadde ikke... Du får Shadowheart sine penger, da. Så tar du dine egne, sånn her. Sånn, nå er det 200. Ja. Vær så god. Nå skylder du meg 540 i et eller annet. Ja, ja.
for whenever thou hast need of my services. Can you help me change my class? Oh yeah, I forgot I could change my class. Nei. Ja, det må du ikke gjøre. Nei da. What are you? Er det den? Kanskje jeg må snakke med den? Care to explain why you're helping me? It is not by choice. Ja, det er jeg som må gjøre det. Jeg tror du må ikke trykke attack. Skal ikke trykke attack. By the way, man kan trade med alle man snakker med. Ja, det vet jeg. Det visste ikke jeg. Jeg tar pengene dine. Ja, ok. Det er greit. Does thou require a new pen? Thou must return with the proper payment. This is the price of balance. Well counted. I recommend keeping my distance. My doom and dust. Er du klar? Er du klar? Ja, jeg er klar for å live igjen. Live? Ja. Live. Pust inn, Even. Jeg er livet! Du må puste inn. Det er ikke sånn at du mister noe experience. Nei, det gjør du ikke. Okay. Jeg er livet! Åh, vi kan end the day! Woo! Er du her? Ja, jeg skrev yes. Ja, jeg vil skrive det, yes. Skrive det på jævnes. Ja, skrive det opp, pa, yes. Skrive det opp, pa, woo! Åh, oh, vent! Ah, jeg er ikke klar! Stopp venting. Vent. Jeg hadde glemt at jeg skulle fjerne den der jævla ansikt-greia. Og den der skygge-greia ut av øyet ditt? Ja. Det så skikkelig stygt ut, faktisk. Ja, jeg vet det. Jeg bare sa det ikke i sted, fordi du var i telefonsamtale, og så glemte jeg at jeg skulle si det. Jeg skulle fjerne. Så nå vet du det, du ser jævla stygg ut. Ja. Jeg liker at jeg nesten kan kle meg ut som Deadpool her, da. Ja, altså er det plutselig Nolan North med stemmen din. Nå. Ja. Det bildet du bruker på sånn profilbildet nå, på Discord og sånn. Ja. Er det, tok Joakim det før konserten? Ja. Det er skikkelig bra bilde av deg, altså. Ja, yeah, I know! Men du ser helt jævlig ut, da. Nei, ikke det. Det var i spillet, det, mente jeg. Ja. Ja, det er bra bilde av deg. Whoops. Hva er det du driver med nå, egentlig? Sånn. Er du klar for å sove litt, eller? Vent da. Ja da, jeg kan gjøre det. Yes. Er du klar for å lukke øynene litt, så du gømmer litt, eller? De gømmer. Og så etterpå skal vi spise litt gabagabagagegøt. Gømme! Gjemme! Kan jeg ta på meg den? Equip? Hva er det han vil trade egentlig, han Withers? Ja. Hvorfor kan jeg ikke... Der ja, nå... Ja, nei, han har ikke noe trading, han. It does look much better than what the fuck I was wearing. Where the fuck are you, though? I'm standing literally right next to you. Ja, den var kul. Den kledde du. Yes! Vær så god! Thank you! Jeg skal drepe deg! Nei! Hvertfall, jeg kan gjøre det også, vet du. Ja. Vet du, jeg dreper deg! Da faen har jeg bomma! Good job. Jeg prøvde da. Jeg savea først da.
Skal vi se... Det var noe jeg egentlig skulle gjøre. Og bruk mage armor her på campen, by the way. Ja. Men det var noe jeg skulle gjøre med LaSalle. Er det et, et salg på fransk? LaSalle? LaSalle. It's a LaSalle. LaSalle. Fordi jeg vil... Du vil lyse opp! Hvorfor kan jeg ikke? Åh, kan jeg ikke fjerne den? Hvorfor kan jeg ikke fjerne den? Hva da, fjerne? Mage armor på LaSalle, for hun har jo faen ikke bruk for den! Men jeg kan ikke fjerne den og bytte den ut på noe annet. Nei, for du lærte hun den... Du var så smart, Even. Du var så jævla smart. Det er så bare faen, altså. Men, så jeg bytter da LaSalle ut. Men hva er det hun har i inventory? Hun har Arrow of Ilmater, den tar jeg. Og... Scroller Revivify, den tar jeg inn hit, sånn. Onyx Ring. Nei. Det er alt det andre dritt jeg. Ok, nå kan du bytte ut. Vent da, jeg må... Husk at du må jo bli kvitt hun først, da. Ja da, men jeg ser også hva hun har. Det er ikke noe spennende, egentlig. Så. Speak. You believe you can survive without me. Du er så tøff i trynet, altså. As you say, do not... Sånn, altså... Will! Ja, du skulle tatt hjelmen hennes, da. Neida! Well, ja, jeg kan gå og trade den med henne. Sånn. Åja, jeg har ikke levelet den opp. Han er Warlock. Han er Warlock, han stemmer. Jeg får levelet den opp, jeg da. Ja, vær forsiktig nå da. Ikke ta noe dritt. I know. Skal lese igjennom. Hvorfor kan jeg ikke trade med hun? Goddammit, ok, greit. Yes, of course I'm gonna use that. Du trenger en mage armor. Nå ser jeg hva det er han bruker, da. Han bruker armor, så han skal ikke faen om han skal ha mage armor. Character sheet, Warlock. Powerful Patriot Warlocks, Trader Loyalty for Supernatural Abilities and Unique Magic. Og han har Civil Militia. Han bruker Spears, Pikes, Halberds, Glaives, Armor, Proficiency with Light Armor and Shield. Så han bruker bare Light Armor. Hver gang han dreper en fiende, så får han 4 health. Temporary hit points. Han har høyest karisma av alle, han har 17, for faen. Jesus Christ.
Sånn tenker jeg. Å okay, ja, han hadde levelet av 3, ja. Stemmer det. Ja. Han blir like høy level som oss. Ja. Hellish Rebuke. Åh, det er kult skill han har. Yes, definitely picking that. Det liker jeg. Evocation spell, men er det noe du må bruke det da, eller? Det er en save, ja. Hmm. Nei, jeg vet da, faen, det er jo ikke det. Det er spillslott, det. The fuck is reactions? Å ja. Det er sånn, hvis du reagerer på et angrepp, kanskje, jeg vet ikke. False life. Jeg håper ikke du valgte shapeshift, for det tror jeg ikke vi får bruk for. Han har jævlig low armor class. I faen, ass! Nei. Å, han tar deg, Daniel! Hva? Du sa jeg håper ikke du valgte shapeshift! Du gjorde det? Ja, jeg gjorde det! Hvorfor det? Hva skal du med det? Jeg tenkte at senere kan det være lurt, da! Oi, hva skjedde nå? Åh, oh, shit. Ikke si at du sørte ølen din igjen. Nei, bare spillet var plutselig alt tabba ut. Men altså... Shadowheart har shapeshift, liksom. Men hvordan kan du gjøre det? Nei, vi har ikke det. Hør disguise self. Men Gale har shapeshift. How was I supposed to know? You could have just asked me, bro. Men ok, Armor of Agathys. Hellish Rebuke, den er jo veldig grei, den. Hold Person. Den er grei, den også. Scorching Ray er dritbra. Blade Ward. Jeg lurer på hva du hadde å velge mellom, ass. Men ok. Det får gå greit, Even. Det går jo bra, men jeg bare skjønner ikke i hvilken sammenheng du skal bruke shapeshift. Jeg har jo ikke spilt noe lenger enn oss egentlig snart, ja da, men... Nei, så vi vet jo ikke. Jeg vet ikke om vi får bruk for det, men om vi får bruk for det, så kunne vi bare hente Gale. Men ok. Just fucking leave. Ok, nå må vi gå og lute i denne hula her, se om vi finner noe. Ja, det var det vi egentlig skal, ja. Dark Amethyst. Hæ, hvor? Hva faen, Dark Amethyst? Au. Nå må du faen meg ta oss og slappe av litt her da, vi har ikke luta de vi drepte en gang. Du skal bare gå rett bort. Ja. Gjør noe, hei, stopp. Fikk du Dark Amethyst? Ja. Ta oss og, du husker den Necronomicon-boka du fikk? Den jeg har lagt inn i campen? Ja, nå går vi til campen. Hold on, just let me loot this skeleton. Å, herregud. Nei, jeg er så spent på hva du gjør her, skjønner du. Sånn. Ok, to camp then. Fikk du... Er det der man fikk Dark Amethyst? Ja, ok. Så saver jeg, og så tar du og leser den boka.
Pick up. Du velger jo selv om du har lyst til å lese den, da. Men altså, jeg har savet, da. Så. Ja. Read. Jeg kan også gjøre det, altså. Jeg synes den er kul. Only an oval recess in the cover's mouth. Og by the way, spillet sa at du snakket om den boka med en gang du plukket opp. Mm. Det er jo ikke spoileren. Piercing amethyst eyes draw you in. You've seen similar books in wizards libraries. A tome on Thayan magic. A rare and expensive find. But people have gone mad reading less dangerous texts. That looks terribly heavy. Why don't you let me carry it for... Vi er jo i camp, ja. Oh. Fuck off, Asterion! Such a threat out, where anyone could stumble across it. Ser veldig trygt ut, ikke sant? Ja! Pass med det ene lille øyet mitt. Mhm. Open the book. Yes. Yeah. The book's pull is irresistible. You feel changed, bettered for having opened it. Suddenly you are capable of anything. Felling mountains, darkening suns, conversing with the dead. But I could already converse with the dead. Shift gently before your eyes. Words slip into your mind, onto your lips. Forming words you don't understand, and something is trying to reply. Plutselig har du en motorsag for hånden og en boomstick. Ja. Groovy. Bruk alle bonusene da. Yes. Det var heldig du som har intelligence, for faen. Critical, da. Probing your mental defenses, but you hold strong for now. Åh, den er skummel. Det er ikke noe mer du kan bruke. Nei. Åh, ok. Åh! Det er sjukt om du får det til på første forsøk. Oi, oi, oi. Du har en inspiration nå da, heldigvis. Oi! Den er skummel, ass. Få bare prøve, da. Nei. Du har inspiration, husk det. Ja. Hvis han skal just bruke den, da. Nei! Ja, den andre inspirationen er egentlig min, men du kan prøve. Nei, vent, nei! Faen, altså. Jeg har også lyst til å prøve hvis du feiler, da. Ok. Nei, bruk den inspirationen dritten, da. Okay. Det er wisdom, jeg kommer ikke til å få... Men du må ha 20 uansett, da. Nei, helvete. Akkurat ikke! Faen. Ikke bra. Ikke bra. Ja, akkurat ikke. The cliff screams, searing your mind. You feel lost, tossed in a sea of arcane power you can neither control nor comprehend. Det er veldig negativt å feile. Scraps of what you know. Powerful necromancy, you're sure. But it darts away, leaving only hell screams. Reload save? Profane knowledge is now seared inside of you you should never have known. Jeg vil se hvilken debuffs du har nå.
Nå synes jeg å gå på character sheet. Nei, hvis, vent da, hvis jeg... Disadvantage on wisdom checks. Ja, det er jævlig dritt da. Du er cursed, liksom. Reload save, please. Greit, altså det er jo egentlig ikke sånn vi skal spille da. Hvis man gjør en feil, så gjør man en feil. Men ok. It never happened. Den er dritvanskelig å suksesse på den boka der. Jeg bare tenker sånn at jeg har den som har høyest intelligence. Det har jo ikke noe å si. Ja. På det siste må du få 20 uansett. Ja da. Men prøv igjen, du. Okay. Men, vent, jeg har ikke noen buffs til deg. Bless. Saving throw. Ja, det er saving throw, jo. Det er saving throw. Jeg kan jo blesse deg, Evan. Gå ahead. Turn-based. Jeg bare blesser to av oss her, liksom. Så skal jeg se om det er noe annet du kan... Nei, da har du blesset, i hvert fall. Jeg tror det skal hjelpe deg litt. Saving throw. Ok, da prøver jeg da. Prøv. Hvorfor har du mistet en health egentlig? Ja, blessen gir deg ganske mye. Ja. Da vet vi det. Det må vi huske på. Saving throw. Sikkert ikke med en gang. Ja, nå ja. Men du får ikke det etterpå, vet du. Nei. The symbols move aggressively, probing your mental defenses. But you hold strong. Bare vise på YouTube til alle som ser på oss at vi jukser. Nei, faen da. Jeg har ikke bare bruk fuckings inspiration. Og nå får du sånn critical fail bullshit. Ja, nå får jeg en. Det er helt klart. Critical fail. Fy faen, ass! It's random. Bruk den fucking inspirationen. Jeg husker ikke hva du får om du klarer det engang. Ja, der. Kom igjen. Ja da. Fy faen. For du må jo rulle en 4-terning der, ikke sant? Ja. Sånn. Nå må vi høre. Thrumming. You struggle to cling to scraps of what you know. Powerful necromancy, you're sure. But it darts away, leaving only hell's screams. The book snaps closed. You've seen too much. What profane knowledge is now seared inside of you, you should never have known. Ok, hva er det du har fått for noe? Ikke noe som helst. Dark Vision, har du hatt det før? Ja. Forbidden knowledge from partially deciphering the necromancy of Thay. You gain a plus one bonus to wisdom saving throws and ability checks. Ja. Ja, basically da, men det er pluss en da. I mean, that's... Det er ganske bra det, altså. Better than nothing. Ja, ja. Alright! Det var inspirasjonen min, da. Vær så god! Thank you! Men, ja, spellslottsa min er brukt opp nå. Long rest?
Igjen. Nei, vet du hva? Jeg har fortsatt to spillere, så jeg gidder ikke longrest. Vi kommer til å bruke opp alle resources. Men hvorfor er kameraet mitt sånn? Hva da? Hvorfor er kameraet mitt fullstendig top down? Trykk O. Der. Det er tactical view, eller hva faen det heter. Det er veldig lurt å bruke hvis det er masse enemies. Ok, Ja. Leave cam. Jeg må på do, ja, egentlig. Ok. Burp. Herregud. Vi har brukt så mye camp supplies. Ja. Nei, nå må vi snart gå, faen meg, ta goblin-campen, ass. Men, nå trenger jo ikke jeg den der Speak with the Dead-necklessen lenger, da. Hvorfor kan du det nå? Ja. Nå kan du sjekke den. Det? Ja, jeg har den der. Jeg fjernet necklessen, så har jeg først Speak with the Dead. Ja. Så, I don't need it anymore. So, you want, or... Will Shadow Heart? Should take? Skal sikkert inn til Will, for han... Nei, inn til meg. Vent. Nei! Nei, for jeg har Dancing Lights inn til Will, for han har høyst karisma. Ja. Yeah. Hvis han ikke har noe annet smykke på seg, da. Ah, Will's underwear. Han har Will's underwear. Det var den jeg highlightet, vet du vel. Will's underwear, jeg bare, oh, faen. Bytter ut smykke med undertøy. Du, han må jo ta den på seg, da. Takk. Sånn. Ok, we now leave? Yes? I think. Ok. Ja, husk å bruke Mage Armor og sånt bullshit. Sånn. Da er vi ferdige i hula her, tror jeg. Jeg har ikke, altså... Hva er Cragged Rock? Hva faen? Ja, jeg tror ikke vi... Det er basically... Åh, det er fast travel point her. Det må jeg aktivere. Ah, der ja. Sånn. Ok. Ok, Må sjekke den Cragged Rock, hva er det for noe? Det er jo bare der du klatrer opp. Åja. Det er jo bare sånn man klatrer opp. Åja, ok. Du dumming! Oi, det er masse egg her. Egg? Jeg vet ikke om jeg har lyst til å angripe de. Haha, get the fuck out of here! Faen, nå begynner jeg å gjesse på. Det er ikke bra. Slutt med det. Jeg sov bare sånn to timer i natt. Ja, jeg vet at du sover to timer hver natt, så du trenger ikke å gjøre det. Nei, ikke hver natt. Jeg sov faktisk 3-4 timer i natt. Så. Ja. Du må slutte å anta at jeg er så kødd, Evan. Jeg vet jeg er det, men jeg er ikke det hele tiden. Ok. Where did you go? I left. No, you're right. No. Hvor faen er du? Jeg sa jo det, jeg gikk opp på brønnen. Det er bare fast travel jeg til deg, da. Ja, hei. Blighted village. Hello there. How are you doing there, sir? I'm doing fine, sir. Where are we going now, sir? Don't know, sir. Are we, Why are you speaking to me like that, sir? Cause I want to, sir. You wanna go to the Druid Halsin? Where? Do you wanna go to the Blade of the Frontiers? Or do you wanna go to Zevlor?
Or do you want to go to Zorro? Oh, stemmer det. Vi hadde... Vi burde egentlig gå til Druid Halsen. Yes. Da skal vi vestover. Hvordan kommer vi oss dit da? Vi må gå over brua der, eller? Vi må gå nordover i byen, og så går vi til vest. Går vi vest. Vi må gå nord, så vi må gå opp her. Save, by the way. Ja, lurt. Ja, det er gnomen, kan vi komme og redde når som helst. Ja, ja, ja. Så tror jeg da. Jeg vet da faen, jeg har jo ikke kommet meg forbi Act 1 en gang. Nei. Jeg kan ikke si noen ting, egentlig. Han kan bare være der og nurre litt rundt. Ja, han blir sikkert ikke sur. Nei. Oi! Og out of save. I've faced countless perils and conquered them all. This will be no different. I've always had a soft spot for the confident ones. Oh! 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 Raphael! What do you mean? Who's that? Jeg tok noe. Jeg har aldri vært her før. My, what manner of place is this? Riktig en annen companion. A path to redemption? Er han companion? Probably! I don't know! Jeg tror ikke det, altså. Hard to say. For your journey is just beginning. Han er DM, nå. What would suit the occasion? The words to a lullaby, perhaps. You see these horns? I killed the man with these horns. I stabbed the bitch. I killed the man. Down came the claw. And that love was that. They do know how to write them in Cormyr, don't they? Jævla pretensiøs snobb. I am Raphael. Very much. Jeg tror han er companion. I don't fucking... Åh, ekkel. Am I talking to the mouse or the cat? If you want to threaten me, don't disguise it. Neither. The fox, Rob. Åh, herregud, så jævla... Pretensiøs? Ja. Snobb! Stikk, dra hjem til majorstuen, liksom. Bærum, eller whatever. Blærum. Aske på alt. Åh, quaint, han bruker sånne ord, ikke sant? Ja. Hva? Ikke uten hjelp! Alright, ok. Ja, ok, jeg husker det her faktisk. Men det skjedde ikke her når jeg spilte. And deny you the honor of my hospitality? Hospitality? This is the House of Hope. Where the tired come to rest, and the famished come to feed. Han er ikke sjefen til Asterion. Go on, partake, enjoy your supper. Jeg vet ikke. After all, it might just... Eller ikke sjefen, men håper jeg... Creatoren hans. Ja. Men har ikke han sagt hva han heter, da? Jo. Nei, det husker jeg ikke. Jeg tror ikke han sa Raphael. Ja, det kan jo være creatoren i disguise. Maybe? Are these theatrics leading somewhere? Are you not entertained? Are you not entertained? Shut up, Russell Crowe. Really? Oh, yeah. Who could okay. that be? What's better than a devil you don't know? So, yeah. Jeg tror han er companion. A devil you do. Du tror det? Ja. Yeah. Potentially. An adversary. Oh. Conceivably. Are you sure? But yeah. A savior. That's for certain. Han her bare kommer tilfeldig i spillet, så jeg vet ikke om han kommer akkurat der for alle, så jeg husker ikke det, om han gjorde det for meg også, men... Var det fælt av mye han kom det? Nå kan du faktisk velge hva jeg gjør. For at jeg husker hva som skjer nå. Jeg husker hva han innebærer, på en måte.
because my compassion is boundless. I stride among the needy, giving comfort where I can. And you're in dire need. One skull, two tenants, and no solution in sight. I could fix it all like that. Take all the time you need. Shadow Heart approves here. Make up your mind before you're counting down with tentacles. Try to cure yourself. Shop around. Hvorfor har ikke du vinger? Borrow and steal. Det er Satan, Even. Åja. Så han er ikke en tiefling? Nei. Han er basically det som tieflings er blandet med human race, tror jeg. He's the fucking devil. He's a devil. Jeg vet ikke om det er selveste Satan, liksom. Such a tease. Han sier jo det, jeg synes, dealing with the devil. Ja. A devil. How would I find you? I'll be around, watching you squirm like a tadpole through a nice, juicy brain. All those pretty little symptoms. Sundering skin, dissolving guts, they haven't manifested yet, have they? One might say, you're a paragon of life. Hvorfor vil han ha tidpulsa? I'll be there, when it runs out. And I'll be there, yes I will. Survival failed? You got a friend. Ja. Vi kan grave! Grave? Grave? Oi. Ok. Jeg gravde opp en rap. You dug up a rape? Potion of animal speaking. Yes. Ooh. Da kan vi snakke med et dyr. Det var ikke noe her. Jeg døde ikke. Nei, jeg skulle ikke. Åja. Snakker med Google? Ja, han hadde faktisk noe å si. Ja, det er viktig. Jeg trykket på den med et duel egentlig, så jeg skippet det forrige han har sagt. Dialog history. Kan du bare se dialog history? Ja. Devil with a silver tongue. We can learn a lot from fairy tales. Don't you think? The devil with a silver tongue, an old fairy tale my father read to be. Moral, a farmer made a deal with the devil, so the story goes, in exchange for the farmers. There's fruit that they will grant to him a bottomless coin purse. The farmer stares fruit naturally with no apple nor peach, but his beloved daughter, we can learn enough from. Okay. Refuse him, no matter how tempting the offer, no matter how delicious the feast he lays out for you. The cost's always too great. Take a single step towards him, and he'll dog you the whole journey. You might think you'd give up anything for a cure. But the devil won't take just anything. He'll take everything. Okay. Det er vanskelig, altså. Fordi at Gale også, han var sånn... Han var sånn, ja, jeg ville vært forsiktig med hvilket valg jeg tar der, altså. Ja. Har Shadow Heart noe å si, ja? Eller noe sånt. Ja, kanskje det. Du approver jo, da. Bloody hells. Literally. Just when I think I've got a grasp on our dilemma, a devil shows up. Ser du meg da hun sier devil? Ja. A devil! We've got another oddity thrown at us lately. We can handle this one too. Now, as for this Raphael, he knows our secret. He claims he can help. But where's Leonardo? What do you make of him? And Michelangelo! I suppose it was a lot to take in. A devil sought us out, teased us with his help, but he also stared as if we were the banquet, rather than the one on the table. Yeah. We can't hedge our bets here. Best we decide how to deal with him, if at all.
I'll tell you in due course. I just wanted to see how close we are in thinking, first of all. Good, you got there eventually. I know people who work hard on you. You don't need a scourge or a rack to break people. Yeah. Self-doubt is sufficient. When actual pain comes, the victim's already done the heavy lifting for their torturer. There were no right answers with that devil. He was toying with his food, us. I didn't think I detected a note of admiration in your voice. I respect his craft. As should you. Watch out for that devil. Watch out for the devil! Watch out for the devil! Liv. Okay. Vi har ikke hoppet over. Nei. Nei. Du bare hopper rett ned. Du bare... Eske. Jeg har for masse ting igjen. Husk at alle camp supplies kan du bare sende rett til campen. Ja, men kan vi finne en gå til en shop? Åh, faen, da må vi jo... For da må jeg faen... Ja, men det er ikke noe fast travel point i nærheten her, da må vi gå ganske langt igjen. Vent da. Noe fast travel point her, ikke der. Åh, det er masse enemies her. Ja, jeg vet det. Det var derfor jeg hadde litt lyst til å gå til en shop først. Ja, da fast traveler vi til Emerald Grove. Emerald Grove, da. Trykk M, og så trykker du på høyre. Ja, se der, ja. Har vi ikke noe fast travel i byen? Faen, da. Vi må gå inn i byen herfra. Det skal jo være fast travel midt i byen. Nei, hæ? What the fuck? Ok. Det er ikke Whispering Depths. Nei, det er det ikke. Det var jo der vi slåss mot edderkoppen da. Emerald Grove. Ok. Så egentlig da, så burde Will gjøre alt shopping. Ja. Han får billigere pris. Ja, jeg er litt treg. Can't get there, excuse. Hæ? Hæ? Men da lukket jeg porten på meg! På deg? På meg! Nei, jeg snakker med han selv, så må du bare gjøre det selv, du. Ja. Men egentlig burde du shoppe med Will, da, hvis du skal shoppe i det hele tatt. Nei, det var mer for å fjerne ting på inventory og få litt peng for det. Barter. Så sorterer jeg. Jeg kan ikke sortere her inne, tror jeg. Er det? Nei, kan ikke det. Ok. Hvis jeg går på trade, da. Nei. Der kan jeg sortere, ja, men ikke... Men jeg skal bare få opp trusten hans, faen. Du kan få short bow, du kan få en goblin bow, og du kan få enda en goblin bow, enda en.